Yes. Det vi har gjort til nå, er at vi egentlig sett på alt vi skal lære i det kurset her. Så hvis dere har forstått det her, kan dere gå og komme tilbake til eksamen. Så det vi skal gjøre fra nå av, det repeterer. Og så skal vi innføre noen småting i tillegg. Men vi skal stort sett repetere. Og det jeg tenkte å begynne med nå, det var å se på de forskjellige konstruksjonene vi har brukt. Hele ideen her er at vi har en programlinje. Og da kan vi helt si A er lik 2 ganger B. Det er en programlinje. Når vi trykker på en knapp, eller hvis vi oppdaterer et felt, hva vil, så genereres det en event. Og den eventen går vanligvis til en eller annen subrutine et eller annet. Så eventen går inn hit. Så vi har sånn on-click-event. Klikker på en knapp, så blir kontroll overført fra det knappetrykket til første linje i den rutinen som håndterer det her. Og hvis første linje er A lik 2 ganger B, så vil den bli utført. Når den er utført, så tar han neste linje nedover. Så enkelt er det her. Linje for linje, akkurat som vi leser en bok. Det her er et uttrykk. Den verdien regnes ut. Svaret dyttes inn i A. Så tenk dere at A, det er en boks som kan inneholde en verdi. Et eller annet sted i hurtiglagermaskinen så ligger det noen celler, noen byte, og A peker på de, og de kan inneholde en verdi. Tilsvarende vil du åpenbart, siden jeg bruker B her, være en boks som heter B. Og la oss si at B er 5. Da vil jeg skrive B der, så sier jeg til maskinen, hent frem verdien til B, altså 5. Multiplisere med 2, putt svaret inn i A. Så vi har altså sett på aritmetiske uttrykk. Og selvfølgelig, vi kan gange, vi kan dele, vi kan ta pluss, vi kan ta minus. Verre er det ikke. Og så av og til, så kan vi eksempel, hvis uttrykket var 2 ganger b minus 1, så kan vi lure på hvordan blir det utført. Vel, da er det slik at gangetegn har høyest prioritet, så først blir gange utført, så minus. Men er vi i tvil, kan vi alltid putte på parenteser. Men de parentesene er unødvendige. Derimot er de parentesene her, helt nødvendig. Ja, fint. Tusen takk. De parentesene her er helt nødvendig. For la oss si at B var 5. 2 ganger 5 er 10 minus 1. Det blir svaret 9. B var 5. 5 minus 1 er 4 ganger 2. Det blir svaret 8. Men som sagt, øker i tvil. Hiv på parenteser. Det koster ingenting. Så det er aritmetiske uttrykk. Og de har en verdi, det kan være en tallverdi, men det kan også være en tekstverdi. For eksempel, hvis jeg har teksten S, så kan jeg si at S er lik Kai og Olsen. Da setter jeg sammen, jeg setter sammen to størrelser på Kai Olsen, så går inn i verdien S. Og her er altså S en stringvariant. Og da bruker vi disse apostrofene her for å fortelle at vi opererer med stringer. Så B er her en variabel. Kai er her en verdi. 2 er en verdi. Men siden vi lett kan misforstå, hvis jeg skulle skrive kai uten de her, så vil jeg si til meg, du har ikke definert en variabel som heter kai. Altså når vi opererer med stringverdier, siden de kan misforstås, så hiver vi på disse her apostrofene. Ok, det var aritmetiske uttrykk. Det som er ideen min i dag er at vi skal gå gjennom det her nå, på tavle i første time, og så skal vi kjøre noen eksempler på maskinen i andre time. Ok, så har vi if-setninger. Og kan vi engelsk, så vet vi at det ordet betyr hvis.
Hvis det er det tilfellet, skal du gjøre det. Så det kan være sånn, if A større enn B, then, og så har vi en and if. Og da gjør vi det imellom hvis dette uttrykket er sant, hvis det er true. Det her er et logisk uttrykk. Det betyr ikke at det er logisk, men det betyr at det gir en verdi som er true eller false etter blitt utført. Egentlig implementerer Visual Basic der som 0 og 1, men det trenger vi ikke tenke på. Så ideen her er at A og B, igjen to variabler, og hvis A er 10 og B er 5, så spør han, er 10 større enn 5? Og 10 er større enn 5. Da svarer yes, true, da utfører han de setningene her. Så logiske uttrykk er egentlig enklere enn aritmetiske, for de har egentlig bare to verdier. 0 og 1, ja, nei, true, false. Hva så andre operatorer har vi? Jo, vi kan si likestegn, vi kan si mindre, vi kan si større eller lik. Og så kan vi gjøre en smart ting til. Vi kan innføre and, or, not, og så videre. Det er boolske eller logiske operatorer. Men operatorer har vi brukt før. Det brukte vi her. Gangetegn er en operator. Aritmetisk operator. Dette er en logisk operator. Ok, ta et eksempel. If A større enn B and A lik 10, then. Og det er egentlig forferdelig enkelt. Det betyr bare at skal hele uttrykket være true, så må den være true og den være true. Så de setningene her blir utført dersom A er større enn B, og dersom A er lik. Har dere kanskje? Så ta for eksempel det uttrykket der. Er 10 større enn 5? Yes. Er A lik? Yes. Ja, ja, tru, tru, bi, tru. Altså utfører vi de setningene. Du kan skrive and not A lik 10, then. Da har vi et lite problem, fordi at vi har to operatorer, men vi putter på parenteser, så blir det lettere å skrive det. Det betyr at A skal være større enn B, og A skal egentlig være forskjellig fra 10. Så not A lik 10, nei, vi skriver heller A forskjellig fra 10. Det ryddigere. Men ideen er den samme. Vi har brukt før not. Så lenge vi ikke kom til slutten av filen, så kjører du gjennom filen. Så sånne logiske operatorer må vi tenke på. Ok, hva er de? Hvis jeg har en true and true, da blir resultatet true. Hvis jeg er true and false, da blir resultatet false. Så anden forlanger true på begge sider. False and false, selvfølgelig false, og false and true er selvfølgelig også like false. Ganske greit. Så har vi en annen operator. If. Nå er vi kanskje utenfor, ja, vi kan, nå har vi til og med fått svamp. Nå kan vi til og med viske litt borti her. Og kanskje vi skal sette på dette tavlelyset. Nei, nå har jeg ikke tavlelyset, det er sant. Den, ja. Problemet med å skru ut lysskruene er at vi har ikke tavlelysen du trenger. Kan bare skru spørsmål om vi snakker om A. If A større enn B og A lik 10. Den. Nå er ikke det her så veldig logiske disse eksemplene mine, men de logiske eksemplene har vi når vi lager programmer.
Ok. La oss si at A er 10 og B lik 5. A lik 10, B lik 5. Er A større enn B? Yes. Da trenger han egentlig ikke vurdere resten. For A er slik. Hvis det er true og false, det blir true. False og true, det blir true. False og false, det blir false. Og selvfølgelig, true og true, det blir også true. Så her har vi en eller-operator. Hvis en av de uttrykkene er sann, så er uttrykket sann. Relativt greit. Så hvis A er 10 og B er 5, så er den true. Og også true, men vi trenger ikke evaluere den. For det er samme kassa verdi vi har der, om vi har true eller false, så er vi likevel i en true-situasjon når den er true. Men vi kan ikke alltid, altså av og til, så kan det være greit for deg å vite, blir det her regnet ut? Og noen programspråk regner det ut, noen gjør det ikke. Det er kun hvis vi har en funksjon her, en sånn ingen-funksjon som vi hadde eksempel på, da kan det være litt greit å vite det. Men igjen, så er uttrykket sånn. Hvis A var 10 og B var 15, er A større enn B? Niks. 10 er ikke større enn 15, den er false. Er A lik 10? Yes, true. False og true. Den har vi der, det vi tror, altså utfører vi setningen. Se, det er egentlig ikke noe vanskelig det her. Det er ikke vanskelig å forstå det, men selvfølgelig er det en helt annen sak å bruke det selv, det dere sikkert oppdaget i øvingene. Det er forskjell på å lese en bok og skrive en bok. Det er forskjell på det. Da skal vi gå til neste setning. Og da kan vi ta while-setningen. Og disse setningene er i absolutt alle språk. Om du programmerer i Java, eller i PHP, eller Visual Basic, eller C++, så er det samme konstruksjon. Men de heter bare litt forskjellige ting. Vi skal ha do while. Ja, vi kan ta det eksempelet. Not end of file. Loop. Her har vi en del programsetninger, og her går kontrollen sånn i all evighet, så lenge det uttrykket der er sant. Og not end of file, det er sant inntil vi kommer til bunnen av filen. Så får vi håpe at vi inni det her har en eller annen måte å gå gjennom filen på. For eksempel en sånn punktum move next. Av og til har jeg glemt å skrive den. Da leser han om igjen første rekorden. Inn i all evighet. Det du har oppdaget er at du ikke får svar fra programmet ditt. Da må du trykke den break-kommandoen for å stoppe. Da stopper du et eller annet tilfeldig sted inne i loopen, og så lurer du på hva du gjør feil. Og så tenker du, når det er her, men da kan du kjøre sånn debuggingsmodus, og så ser du, pokker ta, jeg har glemt denne move next. For uten den, så har vi ingen avslutning. Da vil denne der EOF-en alltid være false, og not EOF alltid true, og det uttrykket vil alltid være true. Av og til så skriver jeg sånne setninger. Do while true loop. En evig lykke. Hvorfor gjør jeg det? Jo, fordi det kan kanskje ha en stoppbetingelse inni her, et eller annet sted. Og det kan vi ha, vi kan si, hvis det er det tilfellet, så hopp ut av loopen, og da har vi noe som heter exit loop. Jeg tror det heter exit loop. Jeg husker aldri det, syntaksen. Du kan hoppe ut. Så da har du en if-setning der, hvis sånn og sånn betingelse er oppfylt, så hopp ut. For det kan hende det er mer praktisk å ha betingelsen der, eller på slutten, enn i begynnelsen. Sånn som vi har. Så litt fleksibilitet. Så her går kontrollen fra programlinje til programlinje nedover. Takk, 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 takk. Kommer hit.
Er det uttrykket tro? Yes. Opp igjen hit, uttrykket tro. Og så videre, rundt, rundt. Er uttrykket false? Da går vi til den setningen som ligger bak. Så denne du valg, nyttig setning, vi får gjenta ting. Det er det så fine med programmering, sant? At vi trenger ikke skrive alt, vi kan gjøre ting automatisk. Men vi må passe på at vi slutter disse løkkene våre. Så har vi den siste setningen vår. I denne omgang, for m lik 1, 2, 12. Next m. Ok, dette er også en loop. Men her har vi en kontrollvariabel i loopen som heter m. Og det betyr her, kjør gjennom loopen første gang med m lik 1. Andre gang legger du til 1, 1 pluss 1 er 2. Og så spør Visual Basic, er 2 mindre lik 12? Yes, og så kjører du en gang til. Så blir m lik 3, m lik 4, m lik 5, m blir lik 7. Du kjører gjennom m lik 12. 12 pluss 1 er 13. Er 13 mindre enn lik 12? Nei. Hva gjør du da? Da setter du her. Så kan vi lage en liten variant på den. Vi kan skrive step 2, for eksempel. Da er m lik 1 første gangen. Og så blir den 3 neste gang, så 5, så 7, så 9, så 11, og så 13, men da stopper vi. Og du kan steppe minus 1, for eksempel, hvis du går baklengs og sånt, fra 12 til 1. Det kan hende du vil gjøre det. Da har vi tatt uttrykk, logiske og aritmetiske. Vi har tatt while-setningen, vi har tatt for-setningen og if-setningen selvfølgelig. Så har vi nå sett av funksjoner som vi har brukt før. Vi har brukt en funksjon som heter ingen. Og hva er en funksjon? Jo, en funksjon, det er en sånn sub som returnerer en verdi. Ok, vi skal lage en funksjon nå. Private function. Det er private, det hiver vi på. Hva betyr det? Jeg trenger ikke ha det der, men jeg pleier å skrive det der. Noen funksjoner er private, da er de kun synlige inne i den modul du nå holder på med. Og noen funksjoner er public, og da er de synlige i hele den databaseapplikasjonen, aksessapplikasjonen din. Så av og til så lager vi noe som skal være lager system for OSAU, eller for ShipNord, eller for andre. Så har du en del generelle sånne funksjoner som skal brukes overalt, og de legger da i en sånn modul som heter global. Men det der er, Nikmark, vi kommer tilbake til det senere. Forstår det ikke noe praktisk. Private function max. Og den tar nå sette parametre by val a s integer komma. Åh, til du på det kommer, jeg ser meg hvordan jeg tror det kommer der. By val b s integer. Og så skriver vi s integer. Den skal returnere største verdi av a og b. Dette her er parametrene. Det betyr at når vi bruker denne funksjonen nede i programmet, så må vi oppgi to verdier. Den ene som skal tilordnes A, den andre skal tilordnes B. Nå skriver vi by val her, by value. Altså det er verdiene som skal overføres.
Vi kan gjøre noe mye smartere, men det skal vi snakke om senere. Vi kan si by ref. Og da blir ikke verdien overført, men variabelnavnet. Tenk dere det. Ok, vi skal lage denne max. Og da sier jeg at if a større eller lik b, den max er a, else max er b. And if, og så skriver vi and, nei, jo, and, heter det and max, jeg tror det. Jeg husker ikke, heter det, nei, and function, hva, ja. Syntaks er noe som man liksom bare, det er der, men man tenker ikke på det. Jeg vil nok sikkert skrive en function med en gang når jeg satt i kode, men når du er en annen syntaks, husker jeg ikke det. Det er forresten, nei, klarte vi å innføre en ny variant på else-setningen. På if-setningen. Hvis det er uttrykket true, så gjør vi det. Hvis det er uttrykket false, så gjør vi det. Denne her fantastiske funksjonen her, sier altså hvis den verdien A er større enn lik den verdien B, den der, i så fall skal max være lik A, hvis ikke skal max være lik B. Når vi skal kalle den funksjonen, la oss si at vi i programmet vårt har en variabel x, så sier vi x er lik max av 10 og 5. Ikke veldig logisk egentlig, vi kunne skrive x lik 10 da, likevel. Men, sånn, vi vet jo at det er større enn 5. Men la oss si at z og k, og z er lik 10, og k er lik 15. Hva skjer da? Jo, her kaller vi en funksjon. Vi bruker den funksjonen som om det var en vanlig variabel. Og det er egentlig ganske logisk. Fordi den funksjonen her returnerer et tall, og da kan jeg bruke som om det var et tall. Jeg kan gjerne gange med 3 etterpå hvis jeg vil. For her sier maskinen, her står det et tall. Hva er det tallet? Et øyeblikk, vi må utføre funksjonen. Vi overfører kontroll til max, og siden det står by val, så får A verdien her. Hva er verdien til Z? 10. Så A får verdien 10. Hva er verdien til K? Jo, den setter vi til 15. Så B får verdien 15. Ok. Er 10 større enn lik 15? Nei. Utfører ikke den. Utfører den. Max er nå lik 15. Vi returnerer 15 her. Ganger med 3 får 45. Putter verdien inn i X. La oss si at jeg inne i programmet her sa at A var lik 75. Ville det ha noen betydning? Nei. For A er deklarert her og har kun synlig inni funksjonen. Så når vi deklarerer en variabel inni en sub eller en funksjon, så er scope og verdiområdet der den variabelen kan brukes, det er derfra til dit. La oss si at jeg, det her er altså ute i programmet mitt. Når jeg skriver, hadde brukt variabler A og B her da. A lik 10, B lik 15. Eller kanskje, og så hadde jeg skrevet B, A her. Ha, forvirring. Men ikke forvirring, for de variabler her, de er kjent utenfor programmet. Så den A-en her er ikke den A-en. Den B-en her er ikke den B-en. Så når vi deklarerer variabler, function max et eller annet, og her kan vi si dim set og så videre, og her har vi kanskje parametrene A, skriver jeg, by val A, S, integer,
og så returnerer han et eller annet integer. End function. Sub et eller annet dim a end sub. Og her programmet vårt, her sier vi i vårt, ja, vi kanskje en sub, nei, vi kan skrive deklarere en variabel private a s integer utenfor. Hvis jeg sier a lik 10 her, så det er denne a'en jeg mener. For i det programmet her utenfor, så er det bare den som er synlig. Hvis jeg sier set lik 5 her, så det er den setten jeg refererer til. Selv om jeg hadde en set s integer her utenfor, så er det den nærmeste jeg refererer til. I det området her, hvis jeg bruker set, så det er denne setten jeg snakker om. Hvis jeg derimot brukte a her, a lik 5, da er det den a'en jeg snakker om. Hvis jeg hadde b s integer her, og så b lik 10 inni her, da sier han, er det noen lokal b? Ikke der. Ikke der. Da er det den b'en jeg refererer til. Men det er sett på som ikke særlig pen programmering. Det er å bruke sånne globale variabler. Så, men det her skal vi heller forklare når vi kommer til det, for da ser dere det bedre. Men husk på at en variabel er kun synlig inni den enheten den er definert. Så er du definert noe på toppnivå i programmet ditt, så er det synlig i hele programmet. Har du definert noe inni en sub, så er det kun synlig i den suben. Men det er ikke noe problem, fordi at vi overfører jo verdier til disse funksjonene våre, sant? Maksfunksjonen, ikke noe problem i det hele tatt. Så det eksempelet mitt her, forverdelig forvirrende, her er b lik 15. A har siden første parameter 15, så får den verdien 15. For husk på den bokstaven her, siden det står bare i valg, blir omgjort til en verdi. Så her vi kaller 15, 10. B er 15, A lik 10. 15 til første variabel, 10 til andre variabel. Og da spør han, er 15 større enn 10? Yes. Max er nå lik 15. Verdien 15 blir returnert. Ganget med 3, x til 45. Det er veldig kjekt å kunne bruke lokale variabler. Det aller første språket Fortran hadde ikke det. Alle variabler var deklarert globalt. Det ble veldig forvirrende. Det ble gjort noe med en variabel inni her. Verdien ble endret der oppe. Det er ikke lurt. Så dette her er den måten vi gjør det på. Men funksjoner kan brukes som verdier. Hvorfor det? Jo, for funksjoner returnerer verdier. Og hva slags verdi returnerer det? Jo, det skriver vi her. S-integer, S-long, S-string, S hva som helst. Ingen, den vi brukte, het S-boolean. Altså returnerte han true-false. Da kunne vi bruke ingen der det var logisk uttrykk. Do, while, eller if not ingen for eksempel. If ingen. Da har vi sagt funksjoner vi snakket om. Vi har snakket om alle setningene. Vi har snakket om uttrykk. Vi har snakket litt om scope. Jeg husker når jeg begynte med programmering, synes jeg det med scope, altså gyldigheten til et variabel, at det var litt forvirrende, men vi skal lære det der gjennom eksempler. Hva mer er det vi har snakket om? Ja, vi har selvfølgelig holdt på med disse SQL-setningene, men det er jo egentlig fra Visual Basic side kun stringer vi bygger opp. Og så en del sånne standardrutiner, open record set. Så vi bruker current db, execute. Det er egentlig utrolig fleksibelt. I alle andre språk jeg har brukt, så var det et hack å bruke databaser. Du måtte generere masse forskjellige kommandoer og sånne ting. Men i Visual Basic har gjort det smart at du bruker barnstring. Det som er svakheten er også at det er barnstring, da, for du får ikke særlig gode feilmeldinger når ting går i DOS. Du får ikke beskjed at du har kommet for mye. Du får av beskjed at et eller annet feilmelding. Han sier too few parameters, kan han si. Men egentlig mener han at du har glemt et komma. Så det er litt svakheten. Men fordelen med begrepet er at det er veldig fleksibelt. Er det flere ting vi har sagt? Vi har sagt med if. Ja,
label. Vi kan ha en sub. Nei, vi kan ta den der function max igjen. Samme deklarasjon til det, og så kan vi si on error go to file. Dette er ganske fikst. Her har vi en label, og et eller annet sted i programmet skriver du file, kolon, da sier jeg rett før en funksjon. Det betyr at om det skjer en feil, så vil kontrollen bli overført hit. På den måten kan du fange opp feil, så i stedet for at din dumme bruker får en uforståelig feilmelding fra Visual Basic, så kan du fange opp den feilen og så si et eller annet som han forstår. Så akkurat nå så har OSA et problem med en feil. Et eller annet sted har gått feil i programmet. Divisjon med null eller et eller annet. Jeg vet ikke hva jeg skulle se på det etterpå. Og det de får da, de får en melding som sier systemfeil i timer. Vi har en funksjon som heter det. Og så kan du si komma her i disse messageboksene, og så kan du si VB critical. Og da får du sånt rødt merke, og så sier han plung, så kan han varsle om noe kritisk skjedd. Så da har vi sagt i den rutinen, hvis et eller annet går feil, så overfører kontrollen hit, og da skriver jeg ut en melding, systemfeil i timerfunksjonen. Nå var det egentlig maksfunksjonen vi hadde her da, men det var den OSØ-meldingen min. Så brukeren får beskjed at det er en systemfeil. Nå kan jo ikke det brukeren gjøre særlig mye med det. Vi må inn og finne en feil og reprogrammere systemet vårt. Men brukeren i hvert fall fått en forståelig feilmelding fra systemet. Så de vet at de må tilkalle noen som har peiling på det. Så uansett hva som går feil, uansett hvor vi er inne her, et eller annet sted nedover her, så vil kontrollen bli overført dit. Skrive den messageboksen med teksten her, og BB critical for å fortelle at det er farlig. Og så går vi ut av funksjonen. Da må vi selvfølgelig passe på at når vi er ferdig i funksjonen, så sier vi at max har fått en verdi her. Da må ikke vi lade programmet gå ned hit, for man, uansett når man bruker max for den feilmeldingen, så må vi putte på en exit-funksjon her. Så hvis alt går bra, så setter du en verdi til A, og så går du ut av funksjonen. Men hvis det skjer en feil, så hopper hvis vi baser automatisk feil her, fanger opp feilen, og så kan du skrive en feilmelding og gjøre et eller annet. Sånne hopp-go-to-setninger var veldig vanlige i de første programmeringsbogene. Men det ga sånn spagettikode med mye go-to fremst tilbake. Så derfor så har vi nesten aldri go-to nå. Det eneste du har, det er i sånne feilsituasjoner. Og ellers så klarer vi oss med if-setninger og while-løkker og den typen ting. Så før kunne du ha, og så har du go to opp igjen hit. Det blir uleselig kode. Det er mye bedre å ha en loop-setning her. Do while, så vet folk, oi, det her skal gjentas. Så vi bruker ikke disse her etikettene. Men on error er en grei sak å gjøre på. Ja, du bruker on error uten go to. Nei, altså on error betyr at hvis det skjer noe, så hopper du til feil. Java har noe sånne sånn capture event, og du kan fange opp feil, men det er samme som det her. Du kan også her spørre hva slags type feil, for du kan hente frem en feilkode, så du kan si at det var diskfeil, eller det var programfeil, eller division by zero, eller hva som helst. Men det er litt uinteressant for brukeren hva som har skjedd. For det er noe rusk inne i programmet som ikke skulle skjedd, og nå er det skjedd, og altså er det bare å ringe Kai og be han komme bort og fikse det. Det er det som er løsningen. Og da trenger ikke de vite hva det er for noe. Yes, men nå har vi tatt alt, string, loop, go to, exit.
Det er selvfølgelig mye å holde orden på, og jeg husker ikke engang koden selv. Men altså, etter hvert så... Og du får jo god hjelp av det Visual Basic Editor-programmet når du redigerer, og det hjelper deg med konstruksjoner, og det gir beskjed hvis ting er feil. Er det noen spørsmål til det her? Altså, poenget når vi kan det her, så har vi virkemidler på det. Da har vi lært ordene, og vi har lært grammatikken. Men selvfølgelig, det å skrive bøker er noe mer enn å kunne norske ord, og litt mer enn å kunne norsk grammatikk. Så det som ofte er problemet, det er å tenke på, hvordan skal vi angripe denne oppgaven her? Hvordan skal vi formalisere det? Og selvfølgelig, det metoden man bruker, den er veldig enkel. Du gjør det på samme måte som forrige gang. Eller du tilpasser det du gjorde forrige gang. Altså erfaring. Og det er derfor vi skal bruke resten av kurset på å skaffe erfaring. Det er akkurat de problemene vi egentlig skal takle. Og samtidig som vi gjør det, så vil i disse her grammatikken komme litt mer inn, så kan vi litt mer vant til den. Men sett deg ned og tenk på hva dere trenger. Vi har hatt 5 minutter før pause, og da tenkte jeg skulle si enda litt mer om denne der øving 2, så dere skal jobbe med selv. Bare si sånn som jeg ville angrepe det da. Og vi sa litt om det her på forrige time, og vi kan ta litt nå også. Og ideen var at vi skal ha en, nå kalte jeg det, vi har en innverdi her. Og så sa jeg fra enhet, men jeg tror heller vi skal kalle den for enhet 1. Og så kaller vi den for enhet 2. For da blir det litt mer logisk de her knappene våre. For vi har en knapp som sier konverter. Dette er fra 1 til 2. Og konverter fra 2 til 1. Motsatt vei også. Akkurat sånn som sist. Og så må vi ha en utverdi, som er den konverterte verdien. Det er litt smart å lage en egen knapp der, men den og den egentlig gitt ut fra oppgaven. Hvis oppgaven sier at du skal lage et program, så kan man konvertere fra en enhet, for eksempel miles, til en annen enhet kilometer, og så skal det være mange sånne konverteringer nedover, fra kilometer til meter, fra meter til centimeter, fra miles til centimeter, og så ja. Så kan du selvfølgelig programmere alt i programmet, men en smart person vil si, du, vi legger det her inn i en tabell. Ok, når du har tenkt en tabell, så har du egentlig, det er det som det smarte her. For vi kunne gjort det i programmet sånn som vi gjorde med øving 1, at vi tok denne der milesen og ganget med 1,602, var det, og så fikk ut kilometer, sant? Men det er bare i programkoden. Vi skal lage et generelt program som kan håndtere alle typer konverteringer. Så det som er genialt her, det er den tabellen vår, som heter konvertering. Og siden jeg bruker, jeg kalte det fra til sist, og det er jo greit om vi skal bare gjøre den ene veien, men skal vi gjøre den andre veien, så skal vi liksom, vi skal fra til, fra, nei, det blir for komplisert, derfor kaller vi det 1 og 2. Så det er bare litt sånn terminologi her, det gjør det enklere. Konvertering, enhet 1. Hadde vi faktor der? Jo, faktor. Enhet 2. Og så sier vi til brukeren, nå har vi laget dette her geniale, fleksible programmet. Hvis du vil konvertere fra miles til kilometer, så må du selv finne ut hva faktoren er. Men altså, miles er 1,6 kilometer. Det er det som står her. 1 kilometer, den er 1000 meter. En meter er 100 centimeter, og så videre. Så han kan operere masse sånne konverteringer nedover her. Ok, denne boksen her skal velge et navn fra den listen. Og denne her skal velge et navn fra den listen. Og det vi har sett på kan du gjøre, sant? Denne der oppsettrutinen i BB
i Access hjelper oss til å gjøre det. Så nå har vi strukturert oppgaven, men det geniale var her å se, yes, vi kan fortsette på den ideen vi hadde i øvingen, med å legge det inn i programmet. Men da må brukeren ringe oss hver gang han vil ha en ny konvertering. I stedet for lager vi et program der han kan legge tingene i en tabell, og så har vi et program der han velger en enhet til, og så konverterer vi. Hva skal denne gjøre? Jo, den skal finne faktor i tabellen. Er det mulig? Yes, for vi har den, og vi har den. Vi har en verdi her. Her kan det for eksempel stå miles. Og her kan det stå kilometer. Og så får vi lage en SQL-setning som sier select faktor from konvertering where enhet 1 er miles. Eller egentlig sier ikke vi miles, for vi sier navnet på denne boksen her, CMB1 for eksempel. Sånn. Og, and, den ogen er viktig her, så. Den enhet 2 er lik CMB2. Og hvis vi finner en faktor, så konverterer vi. Da tar vi den verdien der er lik den ganget faktoren. Løs problemet. Hvis vi ikke er, må vi gi feil melding. Så vi trenger ikke en while-løkke nå. Jeg sier set, standard set, lik current db.openrecordset med den springen som dere har laget. Vid standard set. End vid. Yes. Og her hadde vi før en loop. Trenger vi en loop? Nei. Hvorfor ikke? Vi skal ikke finne 100 records. Vi skal ikke finne 10 records. Vi skal finne én. Den ene, hvor den er miles, og den er kilometer. Så vi vil bare ha ett svar. Men, så det kan få null svar. Så derfor sier jeg if, end of file, then call message box. Ingen faktor. Og så hvis dere er veldig flinke, så legger dere inn følgende tekst fra miles til kilometer, sant? Så forstår brukeren hva han har gjort. Ingen faktor. Exit sub and if. Så her sier vi at hvis vi ikke får svar, det kan være fordi at han har sagt fra kilometer til inch. Kanskje ikke vi har det i tabellen vår. Eller han har skrevet noe feil. Eller valgt noe feil. Han kan ikke skrive feil, fordi at vi velger jo boksen. Og her er det kun logisk å si at du ikke får lov å velge utenom listen. Du må velge en av de, og du må velge en av de. Punkter. Men det kan hende, altså han sier miles til centimeter, og vi ikke har en miles til centimeter. Derfor så har vi det. Plukk ut faktoren. Hvis du er på slutten av filen, du har ikke fått noe svar, så gir du en feil melding. Hvis ikke, så her har du fått faktoren, og så kan du si at f er lik utropstegn faktor, og så kan du regne her. Et eller annet. Inn, utverdi er lik innverdi ganger f eller noe sånt. Spørsmål til det her? En spennende rei. Vi trenger altså ikke en byte-setning fordi at vi skal ikke lete gjennom hele rekordsettet. Vi skal bare finne den ene. Og er det en, er alt fryd og gammel. Da har vi fått en faktor. Men vi kan ikke forvente at vi får en. For det er som sagt muligheter for han å skrive miles her, centimeter her, uten vi har noen miles-centimeter her. Da vil du ikke få noe treff. Hvis du da peker på en faktor som ikke finnes, får du feil mening fra Visual Basic. Og så tar vi den situasjonen, og så håndterer vi den på en fornuftig måte for brukeren. Denne blir jo litt kreativ, og får til den motsatte.
ideen altså, at når vi har miles i 1,602 kilometer, så bør vi jo kunne forstå at 1 kilometer er miles delt på 1,602. Yes, da tar vi pause, så skal vi se på alle de setningene om igjen i neste time, men da bruker vi den.